Jeg tror det mye mer skadelig å gå rundt med den uvissheten og den redselen enn å vite hva man skal forholde seg til og hva som skal skje. At man faktisk møter mennesker hvor man kan sette ord på disse tingene, det kjempeviktig. Enn at man skal forholde seg til autoritetspersoner der man ikke tør å spørre. Da gikk jeg nesten I stykker. Og det var så tøft at jeg gråter nå 5 år etterpå. Det nesten sånn at jeg vet ikke hva slags ord jeg skal bruke, men det var ubeskrivelig vanskelig midt oppi I alle tankene. Og ja, at det var ingen der for meg. Gjennom dette prosjektet så har man jo da klart å lage et opplegg som gjør at pasienten raskt kommer til og får stilt en diagnose. Og diagnosen jo inngangen til videre behandling, eller ingen behandling hvis dette gåartet. Tidligere har vi prøvd å jobbe med mange typer konsulenter på sykehus, så vi var litt sånn konsulentutmattet. Det var ikke noen stor begeistring egentlig for å bringe inn noen verken med jakke eller slips for å hjelpe oss med dette her. For å stimulere til økt nyskapning både I næringslivet og I offentlig sektor så har Norsk Designråd utviklet et eget program som heter Designrevet innovasjonsprogram, DIP. Og dette programmet det søkte Oslo Universitetssykehus på I forhold til det prosjektet som går på hvis pasienten fikk bestemme. Vi fikk midler, penger derfra som gjorde at vi kunne bruke designere til å hjelpe oss med å se på hele pasientforløpet. Hva som skjer fra dag 1, fra du kjenner kulen hjemme, til diagnosen blir stilt. Når vi kom inn til OS, så var det klart at det var mange fagpersoner som var litt skeptiske til den prosessen vi foreslo, og egentlig litt skeptiske til at design kunne løse problemet. Det jo mange som tenker design liksom form og farge, og få ting å se pent ut. Disse designerne, som jeg da ikke hadde noe som helst tro på kunne forstå noe av sykehusdrift, de klarte jo å lage et rom og fasilitere at vi satte oss ned, og at alle aspekter ved dette forløpet som kvinnene har gjennom sykehuset kom opp og ble diskutert, og at vi fikk felles forståelse for hva de går igjennom. Designerne stilte veldig, veldig mange spørsmål, og veldig enkle spørsmål som for oss helt basic. Men det gjorde at vi fikk fram veldig mange problemstillinger. Fordi vi jo en hel gjeng av ulike fagfolk. Og vi skjønner jo ikke helt at vi ikke ser brystforløpet fra samme vinkel. Det tjeneste designere jobber med jo å kartlegge reelle behov. De innhentet veldig mye bakgrunnsinformasjon fra pasientene. Og det har ikke vi gjort på tilsvarende måte. I tillegg så har de også en egen metode på å oversette informasjon til løsningsforslag, og da bruker de visualiseringsteknikker som gjør at mange fagdisipliner som sitter rundt samme bordet har den samme opplevelsen av hva vi snakker om, og da blir plutselig målet mye tydeligere, og det skjer magiske ting. Design egner seg I helsevesenet. Jeg tror det egner seg I offentlig virksomhet I det hele tatt, fordi at du blir utfordret på måten din å tenke. Og samtidig så det ikke et konsulentkorps som kommer med et ferdig løsningssett, men det hjelper fagfolkene å tenke selv. Og det tror jeg altså veldig mye bedre enn å kjøpe ferdige løsninger fra tredjeparter. Det handler også om å forstå situasjonen på OS, og da ikke bare liksom sette seg ned og lese rapporter, ikke bare egentlig snakke med folk, men også observere hvordan jobber dere, hvordan jobber dere sammen, hvilke dokumenter går fra den personen, den avdelingen til den avdelingen. Det en faglig gevinst at vi har fått en bedre kommunikasjon, og det også en klar forbedring I logistikk, at vi nødt til å få dette til å fungere samlet. Tidligere så var det sånn at pasienten måtte organisere seg rundt OS. Løsningen I dag at OS har organisert seg rundt pasienten. Gangen I det fra hun kommer til fastlegen at fastlegen veldig viktig gjør en klinisk undersøkelse. Han må bestemme seg, dette en hastesak, eller dette ikke noe som haster, og så må han skrive en god henvisning. Det har vi også jobbet veldig mye med, vår kommunikasjon til fastlegen, at henvisningene må være gode. Og det kommer frem av et forbedret internettside også mot fastlegen.
Og det nye forløpet nå skal bli sånn at den sendes til et felles henvisningsmottak, som også veldig viktig. Det en vei inn, det har det ikke vært før. Da har fastlegen vært usikker. Skal han sende det til røntgen eller til kirurgisk for eksempel? Nå går alle et sted. Når du kommer til fastlegen nå, så vil pasientene få med seg et skriv med hvordan forløpet blir. Der står det at de vil bli ringt opp dagen etter. De vil få time raskt til utredning, og de vil også ha et telefonnummer som de kan ringe til hvis de har noen spørsmål før de hører noe fra oss. I henvisningsmottaket så skal det være en røntgenlege som daglig sitter og vurderer henvisningene, sånn at pasienten kan få time raskt. Det er nytt. Og så, når henvisningen er vurdert, så ringer vi pasienten og sier du har time. Og den timen skal også komme raskt. Da må vi ha ledige timer, ikke sant? Og det har vi fått til ved at vi nå har gjort en avtale med privat institutt. Pluss at vi har ryddet i timebøkene våre. Vi har på en måte åpnet opp de timene vi har nå i nær fremtid, i stedet for at vi har lange ventelister og bare fyller opp fremover, månedsvis fremover. Så får pasienten da time til undersøkelse, og så møter hun til diagnostikk. Og da er det kanskje ikke så mye nytt, for vi bruker de vanlige måtene å jobbe på. Og det er jo diagnostikk, bildetaking, prøvetaking, helst alt sammen i løpet av en dag. Svar på det skal hun få i løpet av 5 dager. Og etter det kunne komme til behandling innen 20 dager, som er det myndighetene har satt som ønske for kreftpasienter. Så stod jeg på badet, og så strakk jeg opp av emnet. Gud, så så jeg et stort søkk i brystet. Så tenkte jeg, kanser, kanser. For jeg vet at det ser sånn ut. Og så skulle jeg kjenne, og så kjente jeg kul. Vi hadde en sjokkdag, så kontaktet jeg Dr. Østberg, min fastlege. Og så er jeg her noen 2 dager etter. Fantastisk. Det som har imponert meg mest i denne prosessen her er den entusiasmen som alle involverte som jobber med brystkreftpasienter har vist. Man kunne jo tenke seg at den entusiasmen var litt laber etter flere prosjekt som ikke har latt seg gjennomføre. Men dette er noe alle vil på tvers av avdelinger, helsepersonellgrupper og de 2 involverte sykehusene. Og det er noe vi skal bygge videre på. Uten den entusiasmen så blir det vanskelig. Vi har en visjon om at vi skal utvikle morgendagens behandling sammen med pasienten, og da må vi faktisk spørre dem. Det har vært en ny læring, og det har vært en erfaring faktisk i mange prosjekter, at det å spørre pasientene, det er noe av det skumleste du gjør. For du får svar du ikke helt hadde regnet med, og svar som utfordrer tryggheten din og komfortzonen som vi kanskje lever i av og til. Så de mest radikale endringsagentene i helsevesenet, det er definitivt pasientene. De er vel verdt å lytte til. Det har vært omsorgsfullt, instruktivt og hyggelig. Fint. Hvor tøft er det allikevel? Jeg tror faktisk at man som menneske så tåler man mer hvis man vet hvor man skal sette inn kreftene. Det tror jeg. I hvert fall så gjør jeg det.